Hei sann. Det er Kristi himmelfartsdag, og det, men det er torsdag. Kristi himmelfartsdag er alltid på en torsdag. Og dermed så må vi jo være tilbake med litt osteprat. Vi har jo 17. mai på mandag, så morgen og lørdag kan jo være at dere skal ut og handle litt ost. Det vet jeg ikke. Men I alle fall, vi I dag, og vi skal prate litt om fransk ost, da, fra det norskeste man kan finne I Frankrike, Normandie. Og så hadde jeg jo tenkt at vi skulle ha to ost, da, sammenligner de, for de jo litt like. Det gikk ikke, vet du. Og det jo litt symptomatisk for Norge, og sånn jeg sliter litt med I forhold til kursene mine også, og det å skaffe oster, vi må liksom rundt på så mange plasser. Tenk om en kunne skaffe med alle osterne og bare sendt ut, og kunne ha digitale kurser, for eksempel. Så litt krungelig det, fordi at det litt sånn, jeg må litt sånn forskjellig for å få tak I oster. Men ok, det noe det jeg fikk. Pont Lebec, det var den en av de hadde tenkt, og så skulle jeg ha Livaro, og den har jeg ikke fått tak I. Jeg sier ikke det at den ikke finnes I Oslo, men det grenser for hvor mange butikker over hele byen greier å komme med over for å se etter det. Så da får vi kose oss med Pont Lebec, det en fantastisk ost, den eldre enn Livaro, eller Obersten som den blir kalt. Og det blir den kalt fordi den har fem, den har sånn, reim rundt seg, og den går fem ganger, så da I hvert fall I Frankrike, så oberst går fem striper, eller hva noe enn det måtte være de har på jakkeslaget, ikke slaget på skuldra. Det vel, der de har det, eller kragen, ja, jeg vet ikke. Ikke så viktig. Så, men da blir det på en vekk. Litt sånn der I dag, jeg har satt og følt med på Tromsø, Molde og sett at Molde rota bort en seier til 3-3. Det å score 3 mål jo absolutt god til å slippe 3 mål hvis du alle tipper det som ser. Du kan ikke gjøre det. Du må være våkne der bak. Så jeg har hisset meg litt opp over det, så, men det bare fotball ikke viktig I det hele tatt. Så det noe det da. Så ja, ost, skal vi se litt på det, eller på den. Jeg har jo sagt vel kanskje at jeg kunne ta med meg en ganske moden camembert fra Normandie, fra Dijon-Secret, altså den hemmelige marken. Men hovedpersonen I dag jo på Lebec, da. Kanskje den en av de eldste ostene I Normandie. Så og, ja, der vel, det vel beskrevet bakover på 1100-tallet at det var en ost som hette dessert d'Angelon. D'Angelon betyr vel kanskje I sånn bibelsk en liten engel, eller kanskje en løve med ørne vinger. Ange er jo en engel, ikke det der på fransk? Ikke så fransk. Men Angelon er vel sånn sett enklest oversatt med en liten engel. Men I dag heter den Pont Lebec. Pont betyr jo bro på fransk, og Lebec vel kanskje da plassen. Den kommer jo fra et ysteri, den osten her kommer fra et ysteri som heter Fromagerie du Plessis, og det ligger I en landsby som heter Belvianoche. Det gode liv I Åsj. Og for de som veldig inne I Calvados, så vet jeg at det et Calvados-område, og denne landsbyen ligger midt I departementet Calvados. Litt inn fra kysten, der jo noen fantastiske små kystbyer der, som altså, jeg tenkte jeg skulle sette meg der. Altså, jeg kan jo vise dere Aupleur, for eksempel. Sånn ser det ut der. Fint da.
Og så og den kanskje litt mer sjarmerende. Og så det to andre byer langs med takk skal du ha, Bo. To andre byer litt lenger sørover som da heter Trouville-sur-Mer og Deauville. Og de er vesentlig mer posh, altså der er det litt sånn der er det litt sånn Côte d'Azur stemning med kasinoer og store hotell, litt sånn British kanalkyst-style hotell og sånn da. Så mens Honfleur er litt mer sånn fiskerlandsby. Jeg har ikke noen sånn spesielt god bakgrunn der, så jeg skal gå tilbake til Lørmi. Liksom sånn, litt mer sånn i stil med ostene, håndlaget og ostene fra små ysteri, vet du. Sånn det. Og det, og Dole Fromagerie du Plessis, er et håndverksysteri. Det er ikke Fermier, de startet ut som det tilbake i 1935, og har utviklet seg da, og til sånn sett å være et håndverksysteri, som da dels tror jeg da sannsynligvis får melk fra egen gard, og dels får melk fra nabogårder rundt omkring. Så de lager ikke bare Pont-l'Évêque, de lager også Camembert de Normandie, og de lager i alle fall Neufchâtel, den lille kvite osten som gjerne ofte kommer som et hjerte. Hvis ikke har smakt den, så er den fin å smake, eller den går den ut. Og så lager de noe til da. Så, men altså tilbake på 1100-tallet, beskrever denne osten som sannsynligvis er en forløper til Pont-l'Évêque, som dessert d'Angelo. Og så vet de vel at fra 1200-tallet så finnes Pont-l'Évêque. Så, ja, den er kvadratisk, det ser dere her, selv om jeg har bare en halv ost, så er den firkantet. Ja. Men det har ikke vært helt, ja, det har vært bare fra 1800-tallet, og det var sannsynligvis for å skille ut fra Livarot, som da er rund. Men det er vel da kanskje bare sånn litt spekulasjoner. Jeg vet i hvert fall ikke. Men Pont-l'Évêque er jo da også en by. Dette ysteriet ligger ikke der, men ligger ikke så langt under. Det er det er kommune. Og så er det en ost. Og melka, den kommer av fra den lokale kurassen, og den kurassen heter Normand. Det er den samme som må brukes i stort sett i Gavandær. Ikke nødvendigvis 100%, men en god del. Så det er jo det, og det er jo et jordbruksområde da, med de lager mye ost, og de lager mye smør, og så dyrker de vanvittig mye eple, og derfor så har man også kalvaros, og man har sider. Det er liksom sånn, det er jo melk og melkeprodukt, og sider og kalvaros, når man de mest av alt er kjent for, hvis du ser bort fra den. Langgangen i Normandie og samme ting. Så det. Så jeg kan se på den osten. Det er ganske fint. Det er en rødkittost, den vasker, og sånn sett så skulle den kanskje være mer fra det rosa til det oransje, men det er ganske mye kvitt på, både over og under og på siden. Det er litt mer sånn knudrette skorpe her, det er fint, vet du. Og det hvite, det er da melkes opp som får gro fram når de vasker den og reduserer saltmengden i saltvannsoppløsninger, så gir det rom for melkesoppen og vokse fram. Derfor får vi dette hvite på den, så det demper. Det blir brukt mye. Det blir også brukt på rødkitt, på hvitmuggosta, for å dempe groen, har jeg sagt, veksten av hvitmugg. Og så har du jo da skjevren da, som har ren kultur av melkesopp, som får disse fantastisk fine skorpene.
Så er noe det da. Kanskje vi skal smake på den. Så det her er jo en av the stinkers. De var også, hadde nok vært mer på det gyldne rosa, eller sånn oransje, hva jeg sånn si, enn det her. Skal vi prøve oss her? Den lukta. Men det er ikke noe sånn at du ikke kan ta den på bussen. Altså, det er ikke noe krise her. Er det mange som lukter vesentlig mer enn det. Men den lukter litt sånn fjøs, litt sånn gjødselkjeller, altså den gjør det. Men det gjør jo disse ostene, og det skal de gjøre, og det betyr jo ikke at de smaker sånn. Så enkelte har jo beskrevet rødvin som lukter dritt og smaker fløyel, så da får man jo heller holde på nasa da, når man spiser. Men jeg synes ikke det er noe ille. Duft, det er naturen, det er sopp og gjær og bakterier, som, og spesielt bakterier da, for denne her, som får jobbe litt. Det er liksom sånn, det er det som er litt sånn stiv i kanten der, det er fordi at jeg fikk et halvt stykke som var skjørt opp før, så den skorpe kanten der var ikke noe særlig. Jeg ser at det er litt sånn slått litt inn her, så det er liksom svakhet i skorpa der da. Ja, det er greit nok. Det skjer hele tiden, så det er ikke noe fare. Dufter fint. Snev av ammoniak her. Og det er ikke noe farlig. Det er liksom sånn spørsmål om hvor stor grad det er. Det har med modning, og hvis sånne mjuke oster får lov til å modne for lenge, så går de over i ammoniak. Det er den samme, på en måte, bakteriene eller kulturene da, som modner osten, som da bare fortsetter å modne, så går det over toppen, og så går det liksom da over i ammoniak, rett og slett. Ja, i hvert fall. Mjuk. Ja. Kraftig. Men ikke noe sånn, det biter ikke. Jeg kjenner det litt bakover i gangen når jeg har svalt ned og sånn. Fint saltpreg, og da, den sitter litt baki. Men jeg er nok eldre enn ditt ysteri modne ostene sine, cirka 5 uker minimum, for en påhåndelig vekk er jo 2. Men det er nok de færreste som gjør, da er den veldig fersk. Flott saltsmak, det er jo og litt sånn buljongaktig. Det her er jo, altså, rødtitt osta og er jo betegnet i gamle dager som fattig manns kjøtt. Og det er jo det, fordi de har litt sånn salt i seg, de har litt sånn buljong i seg, så de blir litt sånn kjøttaktige i smaken, og de er litt sånn godt mørnet kjøtt i konsistensen. Altså, de er mjuke, men de har litt motstand. Hvis du liker ost med smak, så er det her fantastisk. Hvis du ikke liker ost med smak, du kjøpte en pasteurisert bry eller et eller annet sånn, da er det ganske nøytralt, eller en brillant sabarin, det blir mye feitere da, men du kan kjøpe en mildere, en sånn rydderost eller en sånn, det er litt sånn potent, men mye, mye mildere. Det her, fantastisk godt, ikke over på en måte denne her det grenser for at det blir alt for liksom sånn sterkt og kraftig, og at det står rett ut, ikke i det hele tatt, veldig sånn litt mer sånn pikant, raffinert i sin styrke. Så, altså, melk og sødme på en måte, det er borte, det er overtatt av ja, litt sånn salt umami, kan jeg nok si. Sånn, og
Og litt sånn buljong-aktig i smaken. Sånn. Ingen bitterhet, men litt ammoniak, det gjør det. Ja, veldig god. Jeg synes Pont Levec en veldig god ost. Jeg må innrømme det. Og det finnes noen gode produsenter. Det her en av de. Og Osei en annen. Som av og til også i Norge. Så det Norge. Den laget på fullfeit mjølk. Helfeit mjølk. Så det. Det er den. Og har bra fettinnhold, fordi at når den da får ligge litt, så kan du se at det er litt sånn fettutslag i den, at nå er det litt sånn glinsende i snittplata på grunn av fettet. Så den er laget på heimjølk. Så bra da, spørsmål i feeden her. Det liker jeg. Spør i vei. Da. Det er godt. Men det betyr jo, altså i et område som lager også så mye smør, at der er jo en del, melk som blir separert, og der man tar fløten og lager smør opp, så de har jo en del melk som ikke helt vet hva de bruker til, for jeg tror ikke det er noen av de kjente ostene som nødvendigvis da er så veldig fettredusert. Det kan være at det tar feil, at det er litt ut på sånn tynn is nå, men den her er laget av H-melk. Det er H-melk. Helt-melk. Sånn, og så fikk jeg her da en det forsvinner jo den her da, jeg må ta den der. Nei, vi tar den her. En spørsmål var liksom sånn, hva synes du om veldig moden camembert? Det er veldig moden camembert, det er flott, sa jeg da. Og det er over en vike siden, så da ble jeg velsignet med den her. Den her har jeg hatt før, altså du camembert, du Normandie, du chance crée. Den her er da av, siden den er camembert de Normandie, så er den jo av rå melk. Det er den andre også, bare sånn at det er klart. Og så ser dere, det står de vache normande, som betyr at vache betyr ku, og normande er jo da kurasen. Og så står det at den er elaboré à partir de la de foie. Og det betyr da at du leder foie, det er høy fôra melk. Foie betyr høy. Okay. Der har du Frankrike. Litt sånn spesifikk. Ja, yeah. Ta den melka vi har. Ta det fôret vi har. Nei, det funker ikke sånn. Det er liksom sånn. Veldig spesifikke. Liksom sånn. Høy fôra melk. Eller ikke melka som er fôra på høyre. Det er jo kua. Men liksom sånn, skal vi se. Det kan jo være at det, er at det her er well over. Sånn, det ser jo det at det er begynt å bli modent det her. Nå har jeg liksom sett på siden, litt sånn, nei, da kan man få se, kanskje her, liksom sånn, ja. Sånn, godt modent, litt sånn flekket, det er ikke så mye sånn rent og kvitt her, nei. Så skal vi se inni her, å, den er fin og mjuk. Da må hende det bra. Sånn. Litt se kameragreier og snu det her rett, altså det er ganske sånn, ja, veldig mjuk. Ja, altså det er jo hvit mjuk, så altså, det lukter jo ikke så mye, det lukter litt sånn skog. Det var godt da, men det var kraftig. Ja, åja, den er kraftig, men usigelig god. Men det er ikke det du setter ned av maula, sånn en hel ost.
Ja, og fin. Men den svir litt baki her, altså. Den gjør det. Men å ha den på litt godt brød med et glass moden champagne her. Godt moden årgang champagne. Det er kjempefint. Nå, dere ser at den svir litt bakover. Så jeg må hoste. Men fantastisk fin konsistens. Og veldig god, men ekstremt kraftig. Du må høre. Før kommer en bær over. Ja. For kjennere, som du sa i gamle dager. I alle fall for folk som liker modne oster, og det er jo en del, også. Det er jo en del som gjør. Så var det der veldig bra. Det må jeg si. Så det, ja, det var litt annerledes enn det vi hadde tenkt. Hovedrollen var da den påleveggen, som jeg synes det er en fascinerende ost. Jeg har ikke hatt noe å drikke i dag. Jeg trodde jeg hadde litt kalvaros i hus. Det hadde jeg ikke. Men det kommer jo fra Kalvaros-området, og Åb er jo også et område for nettopp det. Drikken altså, brennevinet. Så det kunne jo ha passet, men det hadde jeg ikke. Og ikke hadde jeg sider i hus, som kunne være passende drikke her, om den så er fra Norge, Hardanger, Sogn, Oslo for den saks skyld. Vi har sider her også. Men jeg hadde ikke det, så jeg greide meg uten, og jeg har overlevd akkurat det, så liksom det er jo et poeng. Det går jo an med en kopp te med. Hei Ingfrid, jeg kjenner ikke deg, men det var hyggelig at du var her. De to over, jeg kjenner jeg jo. Ja, nå ble det litt sånn avsporet. Så jeg hadde liksom ikke det. Men jeg kan tenke meg at til begge to så hadde jeg litt sånn raff, godt mod, årgang champagne, dyr og fin, bare fantastisk flott drikke. Så det, god ost da krever god vin. Ok, så det, morgen er det fredag, og så er det helg, og så er det 17. mai. Skal gjøre litt reklame for Osteperler, for der har jeg skrevet om oster til 17. mai, så skynd deg dit og les etterpå, så ut og handle i morgen. Og hvis du bor sånn til at ingenting av det anbefalt finnes der, da skal du bo ganske krongelig til, så finn på noe annet godt. Så det går bra. Ja, neste torsdag, da er det jo torsdag før Pinse, jo det blir det jo. Så da må jeg finne på et eller annet der. Det vet jeg faktisk ikke. Det har vært litt sånn stressende vike, må jeg innrømme. Jeg har ikke helt greit å tenke så langt fram. Men i går, bare sånn for at det var bare fantastisk fin og hyggelig sånn smaking på bygde kongskap og ysteri der, og det var spennende og fint. Altså, det var ikke noe sånn stor smaking, det var bare jeg som var invitert dit for å gi litt sånn tilbakemelding. Det setter jo umåtelig pris på at jeg får lov til å ha det litt sånn ord og uttrykk og smaker og liksom sånn, som kanskje er viktig for en yster å vite litt om, ja. Sånn, hva er det vi ser etter, og hva er det assosiere med, og liksom sånn. Det er litt morsomt, og det kan være vanskelig, og det er jo ikke alltid, dere har jo ikke fått så himla mange sånne vanvittige beskrivelser her i dag. Litt ammoniakk og umami og salt og buljong og sånne ting. Det er jo, ja, men det er jo beskrivelser det også. De er kanskje ikke så prosaiske, men det er de som er der, så jeg tenker at da er det viktig. Det er ikke noe sånn svett heste rygg her, eller et eller annet sånn. Det fant ikke jeg i alle fall, det kan hende dere. Så det vet ikke, men jeg skal love dere å komme tilbake med osta. Fikk god tid før torsdag. Jeg får bruke helga på å tenke på det. Så, liksom sånn. Ja, det var greit. Takk for i dag.
kos dere. Ha fantastisk flott 17. mai. Håper sola skiner og ikke alt for varmt, så det at det blir typisk bunadsvær. Og ja, I det hele tatt. Så det. Ha det så godt.